aldrig slåss, vi som lät oss som vi aldrig kunde bli sårad. Kommer til siste låt. Shit, det gikk fort. Ja, det faktisk siste låt, ja. Jeg vil bare si tusen hjertelig takk for at dere kom. Og så er det beste at dere skal få hans på mine brødre. På piano så har vi Markus. På keyboard, Markus. På tromma, Markus. På bass, Jonas. Vi ser på gitar og sang med damer der. Vi skal avslutte med en låt som kommer ut til sommeren. Det lover jeg nesten. Hva skal vi finne av? Ja, det da. Jeg får ut av meg selv. Tusen takk for oss. Yeah.
for hver tid. Jeg begynner å bli sliten, så kan jeg få glemme henne. Tusen takk for oss. Thank you.